Leksjon 1. Livets mulighet. Anna, jeg har tenkt på universet i det siste. Med så mange stjerner og planeter, tror du det kan være intelligent liv der ute? Hei John, det er et spennende tema. Jeg tror muligheten er ganske stor. Universet er så stort. Nøyaktig. Med milliarder av galakser virker det sannsynlig at vi ikke er alene. Det kan være andre vesener der ute. Ja. Det er spennende å tenke på hvordan ulike livsformer kan eksistere under ulike forhold. Høyre. Noen planeter kan ha miljøer som er helt forskjellige fra våre. Det åpner for så mange muligheter. Jeg lurer på hva slags teknologi de kan ha. Det kan være langt utenfor vår fantasi. Det er en spennende tanke. Tenk om vi kunne kommunisere med dem, hva ville vi lært? Jeg tror vi vil oppdage nye perspektiver på livet, vitenskapen og til og med filosofi. Det kan bli revolusjonerende. Definitivt. Det ville utfordre vår forståelse av tilværelsen og vår plass i universet. Og det kan inspirere oss til å ta bedre vare på vår egen planet, vel vitende om at vi er en del av et større samfunn i kosmos. Nøyaktig. Jakten på utenomjordisk liv oppmuntrer oss til å utforske og være nysgjerrige på universet vårt. Leksjon 2. En enkel løsning. Hei Anna, jeg har tenkt å spørre, hvordan ble datamaskinproblemet ditt? Hei John, det er flott. Klarte du å fikse det? Ja, det var en enkel løsning. Jeg trengte bare å oppdatere programvaren. Det er godt å høre. Noen ganger er løsningen enklere enn vi forventer. Fant du ut av det selv? Det gjorde jeg. Jeg så noen opplæringsvideoer på nettet. De hjalp virkelig med å avklare hva jeg trengte å gjøre. Det er smart. Nettressurser kan være så verdifulle. Kom du over noe annet interessant mens du undersøkte? Faktisk, ja. Jeg lærte om å optimalisere datamaskinens ytelse, som å tømme hurtigbuffer og administrere oppstartsprogrammer. Det høres nyttig ut. Å holde en datamaskin i gang kan spare mye frustrasjon. Planlegger du å gjøre disse endringene? Definitivt. Jeg ønsker å forbedre hastigheten. Det føles så tilfredsstillende når alt går effektivt. Jeg er enig. Det er noe givende med å vedlikeholde enhetene våre. Det er som å ta vare på en bil. Nøyaktig. Regelmessig vedlikehold kan forlenge levetiden deres. Har du noen gang møtt noen tekniske problemer som var vanskelige å løse? Ja, jeg hadde en gang et problem med telefonen min. Det ville ikke lads ordentlig, og det viste seg å være et enkelt problem med ladeporten. Det er en lettelse. Det er utrolig hvor små ting kan skape store problemer. Klarte du å fikse det selv? Det gjorde jeg. Jeg trengte bare å rengjøre porten forsiktig. Det er alltid lurt å feilsøke før du søker hjelp. Absolutt. Å ta seg tid til å undersøke kan føre til raske løsninger. Leksjon 3. Å lære sammen. God morgen, Anna. Jeg leste om Helen Keller og hennes reise med Anne Sullivan. Det er fascinerende.
Hei John, ja. Fra det store huset flyttet læreren og eleven dit i noen uker. Det var her Anne lærte Helen det manuelle alfabetet. Nøyaktig. Måten Anne kommuniserte med Helen på var banebrytende. Det åpnet en verden av muligheter for henne. Det gjorde det virkelig. Helens vilje til å lære til tross for hennes utfordringer er virkelig inspirerende. Husker du hvordan de kommuniserte i utgangspunktet? Ja. Anne brukte taktil signering, og la Helens hånd på egen hånd for å stave ord. Det var en så kreativ tilnærming. Det var det. Og det viser hvor viktig det er å finne metoder som fungerer for individuelle behov. Alle lærer forskjellig. Absolutt. Jeg tror det er en verdifull leksjon for undervisning generelt. Skreddersøm kan gjøre en stor forskjell. Definitivt. Helens historie minner oss om at med riktig støtte kan hvem som helst overvinne hindringer. Ja. Deres bånd var avgjørende i Helens læringsprosess. Den fremhever viktigheten av tålmodighet og oppmuntring i utdanning. Jeg er enig. Det er utrolig hvordan en person kan forandre en annens liv gjennom engasjement og forståelse. Nøyaktig. Virkningen av lærere kan vare hele livet, og forme ikke bare kunnskap, men også selvtillit. Leksjon 4. Filmkveldsneks. Hei Anna, er vi fortsatt på filmkveld hos deg? Hei John, selvfølgelig. Jeg tenkte at vi kunne sette opp litt snacks før filmen starter. God idé. Jeg tar med chips og dipp. Hva mer trenger vi? Kanskje litt popcorn? Jeg kan lage den fersk på komfyren. Perfekt. Skal vi gå for vanlig popcorn, eller vil du tilføre litt smak? La oss prøve karamellpopcorn. Jeg har en flott oppskrift på den. Det høres fantastisk ut. Jeg tar også godteri i tilfelle noen har en søt tann. Stor. Jeg skal få litt brus og kanskje lage et fruktfat for et sunnere alternativ. Fin balanse. Hvilken film ser vi forresten? Jeg tenkte på en komedie. Noe letthjerte og morsomt. Har du noen forslag? Hva med en klassiker som The Grand Budapest Hotel? Det er morsomt og visuelt imponerende. Jeg elsker den filmen. Det er et flott valg. Synes du vi skal sette opp et koselig område med tepper og puter? Definitivt. Det vil gjøre filmkvelden mer behagelig og morsom. Avtalt. Jeg vil også dempe lysene for å gi den en ekte teaterstemning. Perfekt. Jeg tror vi har dekket alt for en fantastisk filmkveld. Leksjon 5. Perfekt vær. Hei Anna, har du sjekket værmeldingen? Fint vær i morgen, ikke sant? Hei John, ja. Den er perfekt for utendørsaktiviteter. Har du noe planlagt? Jeg tenkte å ta en sykkeltur langs elva. Hva med deg? Det høres gøy ut. Jeg vurderte en piknik i parken med noen venner. Flott idé. Parken vil være nydelig med all solskinnet.
Hva pakker du til piknik? Smørbrød, frisk frukt og kanskje litt limonade. Hva med sykkelturen din? Skal du gå solo? Jeg kan invitere noen venner til å bli med meg. Det er alltid morsommere med selskap. Ekte? Er det noen gode stopp langs elvestien? Ja, det er en liten kafé halvveis hvor vi kan ta en pause og nyte utsikten. Det høres perfekt ut. Kanskje etter pikniken tar jeg en tur i nærheten av elven også? Det burde du. Brisen der er så forfriskende. Tar du med noen spill til piknik? Ja, jeg tar med en frisbee og en kortstokk. Enkelt, men morsom. Fine valg. Det kommer til å bli en flott dag for å nyte naturen. Leksjon 6. Kunsten å forhandle. Hei, Anna. Jeg har tenkt på forhandlinger i det siste. Så kan vi finne en rettferdig avtale hvis vi tar hensyn til hverandre? Hei John, det høres interessant ut. Forhandling handler om å finne felles grunnlag. Hva er ditt perspektiv på det? Jeg tror det er viktig å nærme seg forhandlinger med et åpent sinn. Å forstå hverandres behov er avgjørende. Absolutt. Når begge parter er villige til å inngå kompromisser, fører det til bedre resultater. Har du nylig hatt noen erfaringer med forhandlinger? Ja, jeg måtte forhandle en prosjektfrist på jobben. Jeg foreslo en tidslinje som passet både teamets arbeidsmengde og kundens forventninger. Det er et smart trekk. Å balansere interesser kan bygge tillit. Fant du at klienten var mottakelig for forslagene dine? Det var de. Ved å vise at jeg forsto bekymringene deres, nådde vi en gjensidig fordelaktig avtale. Det er flott. Det er utrolig hvor effektiv kommunikasjon kan gjøre en potensiell konflikt til et samarbeid. Nøyaktig. Jeg tror aktiv lytting spiller en betydelig rolle i denne prosessen. Det viser respekt og oppmuntrer til åpenhet. Definitivt. Når folk føler seg hørt, er det mer sannsynlig at de samarbeider. Har du noen gang møtt en utfordrende forhandling? Ja, en gang måtte jeg forhandle et budsjettkutt med teamet mitt. Det var tøft, men vi fokuserte på å prioritere viktige utgifter. Det er en klok tilnærming. Å fokusere på prioriteringer kan hjelpe alle til å holde seg på linje. Kom du med kreative løsninger? Det gjorde vi. Ved å omfordele ressurser kreativt klarte vi å opprettholde prosjektkvaliteten uten å overskride budsjettet. Det er imponerende. Den viser hvordan samarbeid kan føre til innovative løsninger. Forhandling handler ikke bare om kompromiss, det handler også om kreativitet. Absolutt. De beste resultatene kommer ofte fra samarbeidende brainstorming. Leksjon 7. Kraften til samarbeid. God morgen, Anna. Jeg leste om kreativitet i teamarbeid. Kan du gi eksempler på hvordan samarbeid forbedret resultater i prosjekter? Hei John, det er et spennende tema. Samarbeid fører ofte til innovative løsninger fordi ulike perspektiver er involvert. Nøyaktig. For eksempel, i et prosjekt jeg jobbet med, kombinerte vi ideer fra markedsføring og engineering, noe som resulterte i et mer brukervennlig produkt.
Det er et flott eksempel. Når ulike avdelinger jobber sammen, kan de løse ulike aspekter av et problem mer effektivt. Ja. Jeg tror idédugnad er nøkkelen. De lar alle bidra, noe som ofte vekker nye ideer. Absolutt. Jeg deltok en gang på en workshop der vi brukte designtenkning for å løse et samfunnsproblem. Samarbeidet var utrolig. Det høres interessant ut. Hvordan fungerte det? Vi dannet små grupper for å brainstorme løsninger, og hver gruppe presenterte sine ideer. Det førte til en hybridløsning som inkorporerte de beste elementene fra hvert forslag. Wow, det er en fantastisk tilnærming. Det er utrolig hvordan samarbeid kan øke kreativiteten. Merket du noen utfordringer underveis i prosessen? Ja, i utgangspunktet var det ulike meninger. Men ved å oppmuntre til åpen dialog, klarte vi å løse konflikter og fokusere på felles mål. Det er en verdifull lærdom. Åpen kommunikasjon er viktig i samarbeid. Det skaper et miljø der alle føler seg verdsatt. Nøyaktig. Når folk føler seg trygge til å uttrykke tankene sine, oppmuntrer det til mer kreative bidrag. Jeg tror det er derfor samarbeid er så sterkt. Det forbedrer ikke bare resultatene, men styrker også relasjonene i teamene. Leksjon 8. Tapt og funnet eventyr. Hei Anna, jeg hadde litt av en opplevelse på hotellet sist helg. Jeg har forlagt jakken min. Hei John, det er beklagelig. Hva gjorde du? Jeg dro til hotellets tapte avdeling og beskrev jakken min. De var veldig hjelpsomme. Det er godt å høre. Hadde de mange varer der? Ja, de hadde en overraskende mengde tapte gjenstander, fra paraplyer til kameraer. Variasjonen av produkter er imponerende. Wow. Det må ha vært interessant å se hva folk legger igjen. Fant du jakken din? Ja, heldigvis. Den hang på et stativ og ventet bare på meg. Jeg var så lettet. Jeg kan tenke meg. Det er alltid litt stressende når du mister noe verdifullt. Hvordan følte du deg da du fant den? Jeg kjente en enorm bølge av lettelse. Det er utrolig hvordan noe så enkelt som en jakke kan gi så mye komfort. Definitivt. Personlige gjenstander har ofte sentimental verdi. Hva annet så du i det tapte og funnet? Det var noen virkelig unike gjenstander, som et vintagerkamera og et par solbriller. Jeg lurer på historiene bak dem. Det er spennende. Hver gjenstand har sannsynligvis sin egen reise. Det får deg til å tenke på hvor glemsomme folk kan være på tur. Nøyaktig. Å reise kan noen ganger være kaotisk. Har du noen gang mistet noe mens du reiste? Ja, jeg la telefonen min på en restaurant en gang. Heldigvis fant personalet det og holdt det trygt til jeg kom tilbake. Det er en lettelse. Det er fint å vite at det finnes snille mennesker som ser etter andre. Absolutt. Små gode handlinger kan gjøre en stor forskjell når du føler deg stresset. Sikkert. Jeg tror det er viktig å sette pris på de øyeblikkene. De minner oss om at folk kan være veldig hjelpsomme. Leksjon 9.
Shopping for variasjon. God morgen, Anna. Jeg har nettopp besøkt en ny butikk i sentrum, og variasjonen av produkter er også imponerende. Hei John. Det høres spennende ut. Hva slags produkter hadde de? De hadde alt fra gourmetmat til håndlaget håndverk. Det var som et skattekammer. Wow. Jeg elsker butikker som tilbyr unike varer. Fant du noe du likte? Ja, jeg kjøpte noen håndverkssjokolader og et vakkert håndvevd skjerf. Det er fantastisk. Å støtte lokale håndverkere er så viktig. Fikk du møte noen av skaperne? Det gjorde jeg. Butikkeieren introduserte meg for noen få håndverkere, og de delte historiene sine. Det ga et personlig preg på handleopplevelsen. Det er fantastisk. Å kjenne historien bak et produkt gjør det enda mer spesielt. Hva inspirerte deg til å besøke den butikken? Jeg hørte om det fra en venn som fablet over utvalget deres. Jeg ønsket å utforske og finne unike gaver. Det er en god grunn. Det er alltid hyggelig å gi gjennomtenkte gaver som skiller seg ut. Hva synes du er en god gave? Jeg tror en god gave gjenspeiler mottakerens personlighet og interesser. Det viser at du har tenkt på det. Absolutt. Personlig tilpasning kan gjøre en gave mye mer meningsfull. Har du noen gang mottatt en gave som virkelig rørte deg? Ja, vennen min ga meg en gang en bok som jeg hadde nevnt at jeg ville lese. Det føltes veldig gjennomtenkt. Det er herlig. Det er de små gestene som viser hvor godt vi kjenner hverandre. Nøyaktig. Shopping for variasjon kan føre til å oppdage flotte funn og skape meningsfulle forbindelser. Leksjon 10. Budsjetteringsutfordringer. Hei Anna, jeg ville diskutere det kommende prosjektet. Jeg har noen forbehold om budsjettet. Hei John, det ante jeg. Hvilke spesifikke bekymringer har du? Vel, jeg tror vi må bevilge mer midler til markedsføring. Hvis vi ønsker å nå våre mål, er det avgjørende. Jeg er enig. Markedsføring er avgjørende for synlighet. La oss gå gjennom gjeldende budsjett og se hvor vi kan gjøre justeringer. Det høres bra ut. Jeg mener også vi bør sette av litt penger til uventede utgifter. Det er alltid lurt å ha en buffer. Absolutt. Beredskapsmidler kan redde oss fra potensielle fallgruver. Har du vurdert hvor mye vi kan trenge for det? Jeg tror rundt 15% av det totale budsjettet vil være rimelig. Det gir oss nok fleksibilitet uten overforbruk. Det gir mening. Vi kan også identifisere områder hvor vi kan kutte kostnader uten å påvirke kvaliteten. Ja. For eksempel kan vi kanskje bruke mer digital markedsføring i stedet for tradisjonelle metoder, som kan være mer kostbare. Flott idé. Digitale plattformer gir ofte bedre målretting og kan gi høyere avkastning på investeringen. Nøyaktig. I tillegg kan vi lettere måle effektiviteten til kampanjene våre. Har du sett noen vellykkede kampanjer i det siste? Jeg har. En lokal merkevare lanserte en kampanje i sosiale medier som gikk viralt. Engasjementet deres skjøt i været, og det kostet dem mye mindre enn tradisjonell reklame.
Det inspirerende. Den viser hvordan kreativitet i budsjettering kan føre til imponerende resultater. La oss brainstorme noen ideer for vår egen kampanje. Definitivt. Jeg tror vi kan utnytte brukergenerert innhold for å øke rekkevidden vår. Det autentisk og resonnerer godt med publikum. Jeg elsker den ideen. Å engasjere publikum direkte kan fremme en følelse av fellesskap rundt merkevaren vår. Leksjon 11. Snekkmerkekonkurranse. God morgen, Anna. Jeg leste om snacksmerker, og jeg fant det interessant at Lay's Potato Chips det mest populære merket. Hei John, virkelig. Det fascinerende. Hva gjør Lay's så vellykkede sammenlignet med andre? Vel, jeg tror deres utvalg av smaker appellerer til et bredt publikum. De imøtekommer ulike smaker, noe som holder kundene interessert. Det sant. Variasjon nøkkelen i snekkindustrien. Hva favorittsmaken din? Jeg elsker den klassiske saltede smaken, men jeg liker også rømme og løk. Hva med deg? Jeg en stor fan av grillsmaken. Den har akkurat passe mengde sødme og krydder. Nam. Jeg la merke til at Doritos og Ruffles følger Lay's i popularitet. Hva tror du skiller dem fra hverandre? Doritos har den unike crunchen og dristige smaker som virkelig skiller seg ut. Markedsføringskampanjene deres også ganske minneverdige. Definitivt. Og Ruffles har den tykke teksturen, som gjør dem perfekte til å dyppe. De har virkelig sin nisje. Nøyaktig. Det interessant hvordan hvert merke har skåret ut markedet sitt. Synes du merker bør innovere sine smaker regelmessig? Ja, jeg tror det kan holde merket relevant. Smaker i begrenset opplag skaper ofte spenning og driver salget. Absolutt. Det oppfordrer kundene til å prøve noe nytt og dele sine erfaringer. Sosiale medier spiller også en stor rolle i det. Sikkert. Folk elsker å legge ut innlegg om nye smaker, noe som hjelper med muntlig markedsføring. Det en vinn-vinn for merkevarer og forbrukere. Leksjon 12. Finne avslapning. Hei Anna, jeg har prøvd å forbedre søvnkvaliteten min i det siste. Det hjelper virkelig å ha litt nedetid før du legger deg. Hei John, det en god idé. Har du prøvd meditasjon som en del av sengetid? Ja, det har jeg. Det beroliger virkelig sinnet mitt og forbereder meg på å sove. Jeg synes det utgjør en stor forskjell. Jeg helt enig. Meditasjon kan bidra til å rense tankene dine. Hva slags meditasjon praktiserer du? Jeg pleier å gjøre guidet meditasjon. Det fint å ha noen som leder meg gjennom prosessen. Det holder meg fokusert. Det høres avslappende ut. Jeg har prøvd mindfulness-meditasjon, hvor jeg fokuserer på pusten min. Det enkelt, men veldig effektivt. Mindfulness fantastisk. Det bringer deg virkelig inn i øyeblikket. Har du merket noen endringer siden du startet? Definitivt. Jeg føler meg mindre engstelig og mer sentrert. Det lettere å håndtere stress gjennom dagen. Det fantastisk. Jeg tror å utvikle en beroligende natterutine virkelig kan forbedre vårt generelle velvære. Absolutt.
Jeg liker også å lese før jeg legger meg. Det hjelper å distrahere tankene mine fra daglige bekymringer. Det er en flott strategi. Hvilke typer bøker liker du? Jeg elsker fiksjon, spesielt fantasy. Det lar meg flykte inn i forskjellige verdener før jeg sover. Det høres fortryllende ut. Jeg foretrekker sakprosa, spesielt bøker om selvforbedring. De inspirerer meg. Det er gode valg. Det er utrolig hvordan lesing kan være både avslappende og berikende. Ja, og det er en perfekt måte å slappe av etter en travel dag. Jeg tror jeg vil fortsette både å lese og meditere for å forbedre søvnen min. Leksjon 13. Flyplassbokhandlere. God morgen, Anna. Jeg tenkte på min kommende tur og flyplassbokhandelen. Jeg håper jeg har et godt utvalg av bøker og blader. Hei John, det er viktig. Flyplassbokhandlere kan være en fin måte å finne noe interessant for en lang flytur. Nøyaktig. Jeg ser alltid etter romaner eller reisemagasiner. De hjelper til med å fordrive tiden og gjøre reisen morsommere. Det er sant. Jeg elsker å bla gjennom magasiner om forskjellige kulturer. De inspirerer ofte mitt neste reisemål. Jeg også. Det er fascinerende å lære om steder mens du venter på et fly. Har du en favorittsjanger med bøker for å reise? Jeg pleier å gå for thrillere. De holder meg på kanten av setet og gjør at flyturen føles kortere. Godt valg. Jeg foretrekker letthjertede komedier. De løfter humøret mitt og gjør reisen morsommere. Det er en fin måte å nærme seg det på. Har du noen gang kjøpt en bok på flyplassen som du endte opp med å elske? Ja. Jeg kjøpte en gang en mysterieroman som jeg ikke kunne legge fra meg. Det fikk hele turen til å fly av gårde. Det er fantastisk. Flyplassbokhandlere har ofte skjulte perler. Det er alltid verdt å sjekke ut hva de tilbyr. Definitivt. Jeg skal sørge for å ha litt tid til å utforske før flyturen. Det er en fin måte å starte eventyr på. Leksjon 14. Klatreutfordringer. Hei Anna, har du noen gang tenkt på å klatre i steile klipper? Det høres ut som en utrolig utfordring. Hei John, det gjør det virkelig. Å bestige disse øde klippene må kreve mye dyktighet og mot. Hva inspirerte deg til å tenke på det? Jeg leste om en historisk militær operasjon der soldater måtte klatre opp i klipper for å ta ut fiendtlige våpen. Det var fascinerende. Det høres intenst ut. Klatring under slike forhold må ha vært ekstremt farlig. Hva tror du motiverte dem? Jeg tror deres pliktfølelse og behovet for å beskytte kameratene drev dem. Frykt må ha vært en faktor, men også besluttsomhet. Absolutt. Det er interessant hvordan frykt enten kan motivere eller lamme oss. I situasjoner med høyt trykk er det noen som tar sjansen. Nøyaktig. Senere rapporterte mange klatrere at frykt sluttet å være hovedfølelsen. I stedet var det fokus og adrenalinet som tok overhånd. Det er et godt poeng. Det er utrolig hvordan følelsene våre kan endre seg som svar på utfordringer. Har du noen gang vært i en slik situasjon? Ja, under en tøff fottur følte jeg meg nervøs til å begynne med, men når jeg først fokuserte på veien videre, likte jeg opplevelsen.
Det er inspirerende. Å være til stede kan virkelig endre perspektivet vårt. Hva var den mest utfordrende delen av turen for deg? De bratte partiene var tøffe, spesielt med løse steiner. Men å nå toppen gjorde det hele verdt. Jeg kan tenke meg. Utsikten må ha vært utrolig. Det er en så givende følelse å overvinne en utfordring. Absolutt. Det minner meg om at noen ganger kan det presse gjennom frykt føre til fantastiske opplevelser. Ja. Og det er også en påminnelse om hvor viktig det er å forberede seg og være trygg under slike eventyr. Definitivt. Riktig utstyr og planlegging utgjør en stor forskjell for å sikre en vellykket klatring. Leksjon 15. Naturens kraft. God morgen, Anna. Jeg leste om en berømt foss og hvordan senere besøkende beskrev opplevelsene sine. Hei, John. Det høres interessant ut. Hva sa de om det? Opprinnelig ble mange besøkende overveldet av fossens rennekraft, men senere sluttet frykten å være hovedfølelsen. Det er spennende. Hva tok over følelsene deres? Frykt og beundring erstattet frykt. De ble betatt av naturens skjønnhet og kraft. Det gir mening. Naturen kan være både skremmende og betagende. Det er interessant hvordan følelsene våre kan endre seg i slike mektige miljøer. Nøyaktig. Mange fant seg inspirert til å koble seg til naturen i stedet for å føle seg truet av den. Det er et vakkert perspektiv. Det er som om naturen har en måte å ydmyke oss og minne oss om vår plass i verden. Ja. Jeg tror å oppleve slike naturlige underverker kan føre til en dypere forståelse for miljøet. Absolutt. Har du noen gang besøkt et sted som gjorde deg ærefrykt? Ja, jeg besøkte en nasjonalpark med fantastiske fossefall og fjell. Det var fantastisk. Det høres fantastisk ut. Følte du en endring i følelsene dine mens du var der? Definitivt. Jeg følte en blanding av spenning og fred, som er en unik kombinasjon. Leksjon 16. Utforsking av trening. Hei, Anna. Jeg har tenkt på hvordan jeg kan inkludere flere treningsformer i rutinen min. Hei, John. Det er en god idé. Du bør definitivt prøve yoga. Det er perfekt for avslapping og fleksibilitet. Jeg har hørt mye om yoga, men jeg er usikker på hvor jeg skal begynne. Hva liker du best med det? Jeg elsker hvordan den kombinerer fysisk bevegelse med oppmerksomhet. Det hjelper virkelig med å rense tankene mine og redusere stress. Det høres tiltalende ut. Jeg kunne brukt litt stressavlastning i livet mitt. Finnes det forskjellige typer yoga? Ja, det finnes forskjellige stiler. Hatha yoga er flott for nybegynnere, mens vinyasa er mer dynamisk og flyter med pusten. Interessant. Jeg begynner kanskje med hatha yoga da. Hvor ofte trener du? Jeg prøver å trene minst 3 ganger i uken. Det hjelper meg å holde balansen både fysisk og mentalt.